Dersom du har behov for å dele filer og mapper, og ønsker å kunne redigere samtidig med andre, så kan det gjøres enkelt på 1, 2, 3. I det eksempelet her så har jeg en mappe med en del filer. De ligger i en Office 365-gruppe. En deling av enkeltfiler foregår på samme måte som deling av en mappe. Forskjellen er da, dersom man deler selve mappen, så er det alt som ligger i mappen på tidspunktet den ble delt, og filer som plasseres i mappen senere, de blir også da automatisk delt. For øvrig skal jeg også kommentere at deling fra OneDrive for Business foregår på samme måte som deling fra SharePoint. Så for å dele mappen med innholdet, merke mappen ved å klikke sirkelen til venstre eller på ikonet. På verktøylinjen ovenfor velge del. Da viser den her standardoppsettet i mitt eksempel. Personer du angir kan redigere. Dersom jeg ønsker å endre på delingsmåten, kan jeg gjøre det ved å klikke der det står gjeldende rettigheter. Her kan jeg da velge andre måter å dele på, og ta stilling til om den eller de jeg deler med skal kunne redigere filene eller ikke. Vær også oppmerksom på at her kan det være satt restriksjoner fra IT med tanke på hvilke valg som er tilgjengelig. Dette er måten jeg ønsker å dele på, så jeg velger bruk. Legge inn navn eller e-postadresse på personen som skal få tilgang. I mitt tilfelle er det Kari. Skriv inn en melding dersom jeg ønsker det. Og klikke send. Da mottar den eller de jeg delte med en kobling til mappen jeg delte. Dersom jeg har behov senere for å gjøre endringer på delingen, da å bytte fra rediger til vise eller fjerne tilgang, kan jeg gjøre det ved å merke mappen. Lengst til høyre på verktøylinjen velge åpne detaljruten. Under har tilgang klikke administrer tilgang. Dersom jeg har delt med flere, kan jeg klikke vise personer på høyresiden og fjerne enkeltpersoner fra listen. Dersom jeg ønsker å endre på type kobling, altså fra rediger til vise eller motsatt, gjør jeg det fra flere alternativer til høyre for koblingen. Og her da bytte mellom kan vise, kan redigere. Også muligheten herfra til å legge til flere personer og fjerne de som har fått tilgang tidligere. Så en enkel og grei måte å gi andre tilgang til filer som ligger i Office 365.